Nei, kommer til å vinne. Nei, jeg kommer til å vinne. Vi får se på det. Ja. Det er veldig, veldig artig. Er vi helt alene? Oi. Har vi det her alene? Det var sånn. Shit. Hvor sykt nærme det er bakken. Ja. Det er sånn det er helt på bakken. De ser jo ut som de har krasjet litt før. Men nå har vi mer erfaring med Mario Kart enn med virkelig go-kart. Det er sant. Spilt masse Mario Kart. Ja. Og hvem er som vinner Mario Kart, Kenneth? Ja, det må bli Victor. Ja. Victor Sotberg er en av Norges største YouTuberer. Hey guys, Victor, and, welcome to a new video where... Nå har han tatt et avbrekk fra Skal vi danse-parketten for en fartsfull date med kjæresten, Kenneth. Jeg så Victor og bare tenkte at dette er et spesielt menneske. En som jeg ikke kan la slippe unna. Fordi... Ja, så jeg falt pladask fra første sekund og tenkte at nå må jeg bare sats. Med over 100 000 abonnenter på YouTube følger også hets og hatkommentarer. Det fikk både Victor og Kenneth virkelig smake på når de postet videoer som dette. Stikk til helvete, eller jævla fucking faggot, og bare sånne teite, overfladiske ting. Det er en del bibelvers som blir slengt over. Ja, vi blir kastet på noen bibelvers, ja. Det at jeg og han har vært sammen i 5 år og levd helt normale liv, har det helt fint sammen, at det på en måte er noe som burde være forbudt, eller i hvert fall ikke akseptert, og det synes jeg er så rart. Jeg forstår ikke hva det er vi gjør galt, og hva det er som gjør at dette her skal være noe mer galt enn noe annet forhold. Hadde liksom 12 år gamle Kenneth som vokste på bygda, hadde et eller annet YouTube-forbilde som Victor, så tror jeg det hadde vært betydelig lettere å vokse opp. Takk. Trodde du skulle klare å slå mesteren, eller? Nå har paret fått teste forholdet i ukjente løyper. Men har de tenkt å tråkke på gassen og ta forholdet et steg videre? Hvis jeg skal ha et bryllup, da skal det være en svær fest. Da skal vi gjøre det på et slott, og jeg skal ha på meg krone. Og jeg skal komme inn på hest. Ja. Ja, da skal det i hvert fall være skikkelig svært. Ok, Victor. Det smerter meg å si det. Men du vant. Yes. Gratulerer. Her er et bevis på din fortreffelighet. Tusen takk. Yeah!